går til her nå. Smeller han nå sikkert. Oi, der skal han. Kåre! Ja. Er jeg ben nå? Nei, det er ganske bra da. Skal vi prøve det? Nei, vi prøver det. Her, åndinga til kirka. Men begynner alt herifra nå. Vi trenger svinghjul, kløtsj, utleserlager. Girkasse. Kløtsj, slaverør, kan du skrive, for da vet du hva det er vårt. Og girkass, mellomaksel. Da tenker jeg vi har det meste. Så snart garasjen var ferdig. Ankom noe første bil da, den BMW E34 Touring. Jeg har nemlig meldt oss på Surendalstreffet da, et lokalt biltreff, som selvfølgelig var av meg akkurat. Men det som viste seg med den bilen da, det ikke jeg tenkte på, var at den var automat, ikke manuell. Så vi får det litt travet da. Kjemme dele du? Ja, ja. Vi satt også, ja. Nok for lenger til her, Rodney? Nei. Kanskje? Noe også. Jeg prøver å skubbe den innpå. Drain the oil! Drain the oil! Ja, bare helt og sånn. Ikke få til å bikke noe. Hele bøttet vei. Den veien. Hva skjer det her da, Odd? The magnet stick. Så, tatt. Ta i skikkelig gode saker, vet du. Dere lagrer noe. Let's pop this shit up. Det kom den. Dere er fint. Der har vi sportsklutsj. Det fant vi. Når jeg er på skru av sånn gammel bil, så er det ikke alltid ting passet overens. I hvert fall ikke fra automat til manuell. Så når man mangler deler, er det greit at man har mange, mange år med skruing. Legger den på tunet. Den, tror jeg. Ja. Det er liksom den store interessen da. Jeg elsker bil, og det er noe som gjør det med meg at jeg kan kvile meg litt hvis jeg får lov til å skru bil. Så det ser kanskje ikke ut som jeg kviler meg eller koser meg når jeg er helt på å stresse for å få alt opp og gå og skal rekke ditt og datt, men inni meg selv så koser jeg meg. Ja, den første bilen var jo en Ford Sierra og en 2 liter forgasser, og den kjøpte jeg jo til min bror for knappe 15 000. Men 15 000 var jo mye da. Ja, den ble kalt da, her på bygda, den sorte tåken. Etter 3 sider, så ble det BMW. Og etter jeg kjøpte min første BMW, så hadde det vært bare BMW. Til slutt så har jeg nå en hel
bilopphøyere utover. Fra 18 til 23 så har det vært innom 40 biler, ikke sant? Så det ble litt. 28 der og... Der kom en pil av. Gikk de og stod inni der, vet du. Og bytte av svinghjul, ja, gitt. Helvete, ja. Det som ikke passet var trøkkplata til svinghjulet. Så da måtte vi selvfølgelig ha nytt svinghjul, da. Jeg vet da faen, jeg, hvordan jeg skal få til dette, da. Det er noen som har en sånn dobbelvirkende svinghjul, da. Der, ja. Det er noe vingeskjul, da. Så ligger det et sete på andre skjøen der. Det kan du bare på andre skjøen bortpå der. Det er vårt ordning, vet du. Ivan, han hadde han. Han svinger hjul. Så må du løsne hjulet på noe der. Der. Det blir kjempebra. Noe der må det være passe over en spør. Vi må nå prøve. Og løft den litt opp til, så... Den blir litt bæn, det. Det er kvalitet kjære som ikke er fint. De to, ja. Det er den. Bare det var godt å vette det, etter ombyggingen, at du har fått start der. I forhold til start og kjør, så ligger vi egentlig ganske bra an. Bare for å bygge om til manuell, så er det noe litt arbeid. Skal se på mesterpusserne, når pusser får du en sus. Ja, men den må tåne og ramme her først, ja. Nå her, ja. Nå greide vi tidsskjema med det, å få på... Få opp girkasse og det, ja, greier ned igjen. Ja, og ordne opp og få start. Det var, ja, det som var hovedsaken i dag. Ja.